It's as you said, your culture is way different than what we have up here in Norway. And he was over to number 11. He was taking him here. Oh, we have a goal. We have to go up. Og der sitter han for Hallingdal Geilo etter hjørnespark. Litt frem og tilbake. Og banker den til slutt inn bak keeperen. En fin scoring. Det kraft i det skuddet der. Det Jonas Bergane som får æren av å sette inn kampens første scoring. Skal vi se, Kurdistan kommer. Der kommer scoringen! Kurdistan utligner til 1-1. Det altså nummer 16, Karza Mustafa Mohammed. Ai, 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 hør på den jubelscenen som på Ekebergsletta. Dette vakkert! Se da, det er rekt idrettsglede. Pirker den over mål der i en duell der. Kurdistan utligner til 1-1. Moro. Morsomt er det. På bane 1, finalebanen her på Ekebergsletta. Hallingdal som starter med nummer 70, Markus Thorberg. Ja, vi klare for første. Skal se hvordan det går. Ja, rett er faktisk det første skuddet. Kurdistan tar med første der. Det full jubel på benken. Det keeper Herish Hassan som tar det første der. Ja, flott sett. En drømmeåpning som keeper å ta det første straffesparket. Venter lenge med å se hvordan han skyter. Går ned i venstre hjørne. Ta ballen enkelt og greit. Som det ser ut som. Kan Fagermo svare og redde. Skal vi se nå. Tord er klar. Kurdistan skårer første målet. Igjen er det full jubel både på tribunen og på benken. Ja, snakket med Fagermo før straffesparket. Kanskje han bare skulle stått her og lest og gått etter ballen. Da hadde han muligens tatt en straffa. Jeg hadde det uten tvil. Her er det kaptein Jesper Toje som skal prøve å score det første målet for Hallingdal. Skal se hva kan vi få til. Han blir faktisk redd av det også! Ai, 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 ai! Dette kan se ut som det går veien! Kurdistan har reddet begge skudda! Herish Hassan ser ut å bli en helt! Dette straffespark, konkurranse på et høyt, høyt nivå. Det sånn vi liker det, det sånn vi skal ha det. For en åpning av ham, keeper Hassan. To glimrende redninger. En på hver side nå. Stort keeperarbeid. Se hvordan det går nå. Nå ligger de på gresset og håper og ber om at det går i veien. Det nærmere på hos meg også, selvfølgelig. Nå da. Se hva du kan få til, Mikkel Storeskår. Kan du sette første målet for Hallingdal? Prøver keeperen å syke den ut, men blir få beskjed av dommeren å stelle seg på streken. Hassa er helt enorm i kassa på de to første straffene. Skal han ta den tredje også? Ikke langt unna. Nei, det ikke det, men det er bra. Sett og går i samme hjørne. Men det iskaldt av Mikkel Storeskår. Setter det først for Lindahl. Den første, ja. Mohammed som satt inn 1-1-målet, utligningsmålet. Kan gå opp til 3-1 for Kurdistan. Hva velger Fagermo? Målskåren, skal vi se hva han kan gjøre. Ja, skyter den i mål! Ai, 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 det her i jubelscener. Vi ikke ser så ofte. Alt av flagg og skjerf vaies høyt opp. Nå redder keeper nå.
Så det avgjort. Det det uten tvil. Alfred Skriven som kunne og kanskje burde blitt matchvinner med den sjansen han hadde rett før slutt. Skal se om Henrik Sjansson klarer å redde nok en, et skudd. Det gjør han! Kurdistan vinner finalen I klasse A! Fyldig dubbelsener! Ai, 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 ai! Se da! Alle hopper, og nei, det vet ikke hvor de skal gjøre seg! Se på disse jubelscenene! Kurdistan-spillerne på midten! Ja, det en fantastisk prestasjon av keeper Hassan og Ava sier kapteinet til Ali Dalmini. Ja, hva skal vi si etter det her? Kjemper så hardt så lenge, og så taper på straffen, og bommer selv. Kjeden. Ja, men...